Nå er det raske brillene på. Raske brillene. Man må ha noe som henger i den på. Ingen tåke i dag. Ikke lenge på været. Det tror jeg òg. Sikkert en fin badeplass. En annen måned. Samme temperatur som i myrktjern, eller? 25, ja. Minus. Det er flott. Her ser vi langt.
står høydemeteren nå der. 1039. Fossvatnet, ja. Fossvatnet. Da var det kaffetid. Kaffetid. Fem kilometer, godt på vei ned igjen. Og ingen skobytte. Ingen skobytte. Da blir det helt rolig. Ja. Her blir det kjeks og kaffe. Der oppe langt bak Blåfjellet. Nesten beski. Ja. Må ha et mål. Ja. Da er det bare nytte tilværelsen. For en fin tur. Heldig, ja.